Hi Birgit, willst du finden von heute? Ja, Bernd, der ist geil, oder? Kanskje en romantisk date i parken? Møt meg med benken i parken klokka fire. Hei! Skal vi sette oss? Ja. Du har fint på håret i dag. Takk, fin bluse. Au, hvem er du? Hvis du er ute sannheten, så er jeg en alien.